Det her er Blå av Maja Lunde. Det er en såkalt klimakrisebok. Det er kort fortalt så handler den om vann. Men så handler den jo om så mye mer enn bare vann. Den handler blant annet om Signe. Hun er 70 år gammel og fra Vestlandet. Og hun har vært en klimaaktivist hele livet. Og den handler om David, som er på flukt gjennom Sør-Europa sammen med datteren sin. Der det er utrolig vanskelig å få tak i drikkevann. En av historiene vi hører om når vi følger fortellingen til Signe, er hvordan de driver og kapper opp den lokale isbreen hennes, og frakter den med helikopter til Saudi-Arabia for å bruke som isbiter i drinkene deres. Dette er bare ett av de mange gode bildene som Maja Lunde beskriver, og som viser hvordan mennesket kan være en ganske ødeleggende kraft i naturen, samtidig som også viser at handlingene våre betyr noe, og at det vi gjør kan få store innvirkninger på ettertida. Men selv om det er ganske alvorlige tema i denne boka her, så synes jeg at Maja Lunde, det hun er ekstra god på da, er at hun går tett på menneskene hun skriver om. Og det er dem vi bryr oss om, og det er dem som får oss til å bry oss om handlinger og om det her målet hennes med boka. Og derfor er det ganske tydelig at hun har en sånn agenda med bøkene. Nettopp at vi må bry oss om miljøet og om klimaet. Det er en veldig engasjerende bok, kjempegod fortelling i seg selv, hvis du ser bort fra det her temaet også. Og så synes jeg også at en av de tingene som jeg liker personlig da, er hvordan de her historiene etter hvert begynner å flette seg inn i hverandre, og du føler at puslespillbrikkene faller på plass til slutt.